Velkommen tilbake til Police Simulator Patrol, etter annet jeg ikke husker. Velkommen skal det være. I forrige episode var jeg og Sondre ut på patrulje. Vi stoppet noen biler. Vi tok og sjekket ut en ran i en restaurant. Og nå så skal vi ta og se hva som er på vakten. Hvordan går det med deg, Sondre, forresten? Jeg har ikke startet recording. Det gjør jeg nå. Og nå, Sondre, er du spent på hva som står på vakta? Ja, hvis du velger noe annet enn checkpoint, så tror jeg det blir annerledes stuff i hvert fall. Hei, hei, nå kommer jeg på jobb. Ja, der kommer du, vet du. Ja, jeg beklager, men jeg forstår meg, altså. Jeg beklager, ass. Det går fint. Tar jeg og er din leder i dag. Du skal få lov å kjøre bilen i dag, tenker jeg. Ja. I dag så tar vi og vi får i pedalen her, så er det en, et område som vi skal til. Det er en måte en drug dealing område, så vi må være litt forsiktige. Veldig mye våpen i dette området her da. Ok, daven. Ok, det blir gøy. Men jeg tror ikke jeg er så stor nok liksom i rank at jeg kan ha våpen altså. Kan du det? Kan du ha våpen? Jeg har ikke våpen, men vi har taser. Ja, vi har taser. Herregud at det går til å gå til helvete. Men, ja. Her er Frank. Hei, Frank. Jeg har møtt min nye kollega. Han heter Sondre. Yes, da har vi tatt på drakt, så fin og gul du har ble i dag. Du matcher med hudfargen min i virkeligheten. Hei, hei! Ja, gul og fin. Men du, han der fyren... Jeg kan ikke høre deg hvis du driver og skriker fra dass. Der, hva sa du? Hei. Han fyren her borte med den printeren, ja. Han har alltid sånne utrolig dårlige vitser, vet du det? Har han dårlige vitser? Du, Carl, kan du fortelle meg en vits? So, a bank robber points his gun at the bank teller, right? And says, give me all the money or your geography. The bank teller replies, don't you mean or your history? And the robber says, don't change the subject. tusen takk, vi går videre. Takk, ja, yes. Ja, vi må ut. Å nei, jeg fikk en til, jeg. It gets towed away. Oh, nei. I wish I could taste you. Ja, men det var godt. Hvis vi har en dårlig dag, så må vi snakke med Frank og noe helt. Nei, Frank han på... Nei, det var Mats, var det. Ja. Ja, men vi får se til de folkene, da. Ja. De har litt plasser rundt dette her lageret her. Det skal være et brunt murbygning i området her, med røde dører. Ja, den som er der. Røde dører? Ja, røde dører. Der liker de å måtte holde seg. Ja. Okay, da får vi se etter noen murbygg med røde dør på den her, tror du. Der, stopp! Der er det som veier med våpen! Han der? Ja, der er Stein med våpen! Han veier med våpen! Rykk! Der, ja! Ok, da går du bort igjen. Jeg kommer til å ta fram taseren. Er du klar? Ja. Vent da, la meg få fram taseren her. Ja, og taser. Taser. Ok. Ok, da går vi mot han med taser. Ja, 3, 2, 1. Politiet! Stopp! Legg deg fra våpenet! Går du bort igjen og hører? Legg deg fra våpna! Stopp right der! Legg deg! Alright, ok. I won't move. Stopp right der! Have I done something wrong, officer? Om du har gjort noe... Hallo? Så klart har du gjort noe galt! Om han har gjort noe galt, ja. Han veiver med våpen, mann! Da skal jeg sjekke han. Ta og sjekke han, ransøk han. Hva er det som betyr? Jeg må ha sørt dine pocket. Jeg vil virkelig ønske du ikke. Ja, det er fordi du har et våpen der. Vi er ikke dumme, skjønner jeg. Oi, ser han har crackpipe, han har ammopack, ja. Og en unregistered handgun. Og en money roll. Ja. Og han blir arrestert, for å si det sånn. Du har ikke rett. Get your hands off of me, creep! Bra jobba, kollega. Veldig bra, kollega. Gider du å flette bilen vår, kanskje? Ja. Ok, sånn. Her borte, petenter. Vi har ansøkene. Vi fant, var det crackpipe, ammo og våpen. Ja, uregistrert pistolen. Ja. Ta og kjør ned til stasjonen, dere.
Skal vi se. Da kan vi kjøre inn der, hvis du... Nei. For hun... Da har vi... For hun dama skal ha rød t-skjorte, svarte jeans og rødt hår. Det er den eneste damen. Ok. Han har han ikke offro. Nei, vi ser vel det hvis det er rødt... Det er rødt hår. Oi! Hva? Jeg skal bare sjekke han. Nei, det var ikke han. Er det bilen som er parkert galt? Jeg tar og sjekker den ned. Nei, vet jeg. Nei da. Han bare står der, han. Ja, hun står... Var det han? Ja. Nei, vi kjører videre. Se da. Skal egentlig latte han bevege seg da, men greit. Skjø? Nei, det er på en måte... det er bare å kjøre ut der. Nei, våpen! Våpen! Arm... Ja, det står warning. Jeg har tasen oppe, tror jeg. 3, 2, 1. Legg fra våpenet! Legg deg fra våpenet! Legg fra våpenet! Jeg er siste avvarsel. En som taser deg. Taser! Taser! Veldig, veldig bra. Skal vi se. Ta ambulanse. Da, hold sikte på den hele tiden. Ja. Legg rolig. Legg deg rolig. Dette er din egen feil. Hadde du hørt på hva vi hadde sagt, så hadde vi ikke hatt bruk for å bruke taser. Men ambulansen er på vei, så dette her går veldig fint. Pust rolig. Tar du og sjekker sikte på han, så tar jeg og passer på ambulansen. Ja. Ja da. Ok, han hadde våpen. Han nekta å høre på oss. Vi måtte bli bruk av et taser. Ellers så virker det som å få med det bra. Yes! Bra jobba, kollega. Ikke kjør rett forbi han og få nærme. Det er det eneste, jeg kan si. Jeg bare, wow! Ja. Var det rett? Og, ja, nå har vi han i hvert fall. Veldig, veldig bra. Men han var vel ikke i... Han passet ikke til noen av beskrivelsene der. Der er men det samme personen. Men der er den samme bilen igjen. Skal vi... Jeg skal ta og høre med, ja. Vi får ta en prat med han. Ja, var det gutt? Ja, det var det. Du, mister. Du kan ikke stå der. Pulled over, sier han. Ja, vi får snakke med han. Isn't this an invasion of privacy or something? Oi, se på den gule bilen der da. Det var jo litt buggy. Ja. Ja. Nei, men dette ser greit ut. Kjør forsiktig neste gang. Så... får du ta vare på deg selv. Ha det bra! Vi må ture videre, for vi fikk et oppkall. Ok, hei hei! Vi må ture videre. Vi er en... vi har fått en ting på her. Så da går vi inn. Setter vi kurs. Skal jeg oppdatere deg underveis. Briefingen er veldig enkelt. Mistenkte på da jul... Altså smykkebutikken, sjefen, har hvit... hva er det? Hvit mail. Tynt blont hår. Skal vi se her... Vi... Blont hår, rød leder, Jack. Der er han. Han står her. Nei, er det han? Jo, det må være han. Det må være han. Jeg kan snakke med han. Ok. Stopp right der. Jeg må spørre deg et par spørsmål. Hei! Han løper, han løper! Stå stille! Stå stille nå! Ok, ok. Don't shoot. Stop right there. I'm gonna need to ask you a few questions. I didn't do anything wrong, officer. Jo, det har du. Digg jævel. ID, please. No problem. Here you go. Clint Connor heter han. Da får vi sjekke opp han. Criminal, står det. Ja, ok. Nei, etterlyst. Da tar du og ransøker han, og så setter vi han hjert. Are you carrying anything I should know about? No, officer. I'm gonna need to pat you down and search your pockets. Okay, officer. Oh, handgun, stolen ring, stolen necklace, yeah. Og stolen gold watch. Rett hjertet. Please keep still, I'm gonna cuff you. Hey, careful with the wrists. Nei, vet du. Central prisoner transport requested at my current location. Over. Ikke snakke på han, han får lov å gå videre, ass.
Det som kommer til å skje nå, du blir tatt nå ned til politistasjonen. Du kommer til å sove over på glattcella. Og etter det, så blir du slått og drept der. Oi da, torturert. Nei, jeg skal ha det. Du skal ha det, du. Jeg skal ha det, jeg vet det. Du skal ha det. Da får du legge på noen humor, sånn du blir kjønn. Ok. Nice, du, da er vi jo ferdig med skiftet. Nei, ikke mitt problem, nå går jeg til Mats og får en god vits. Nei, vent, jeg vil bli med. Nei, det får du ikke lov til. Nå går jeg til Mats. Jeg vil ha Mats. Nå går jeg til Mats for å få en god vits. Nå må jeg lukke opp døra. Nå skal jeg Mats. Nei, nå går jeg til Mats. Mats! Betjentene har vært slem. Fortell meg en vits. Kan jeg hjelpe deg med noe? Lawsuits. Hva kan han det, du? Mats, ikke, send, ikke si noe vits til Sondre. Si en vits til meg. Hey, you know the difference between in-laws and outlaws? Outlaws are wanted. Get it? Nei, egentlig ikke. Det er dårlig. One of these days, Frank. One of these days. Ah, dagens dårligste vits av Mats. Vi tar og går av skiftet her. Håper det er riktig episode. Smash like og subscribe. Gjerne gå og sjekke ut Sondre på YouTube. Link er beskrivelsen. Så snakkes vi. Ha det bra.